Ja, da er jeg fortsatt på politiet, og her har vi tre staute politifolk som vil fortelle litt om hva de tenker om tidlig innsats når det gjelder forebygging. Kan dere presentere dere? Vi begynner med deg. Hans Martin Skåbli er leder av forebyggende avsnitt i Kristiansand og jobber i politiet i mange, mange år. Jeg heter Wenche Rem Mosvold. Jeg jobber på forebyggende avsnitt på politistasjon. Og har jobbet der i noen år og vært også politimann mange år. Jeg heter Jørn Kjell Støler, er politi. Jobber forebyggende avsnitt ved noe som heter Gatepatruljen. Jeg jobber i politiet en del år nå, og mye av det har vært innen forebyggende arbeid. Ja. Hva tenker du om, jeg bare lurer på, jeg skal gå litt nærmere. Skal vi begynne med deg da? Hva tenker du om begynne tidlig i forhold til kriminalitetsforebygging? Nei, jeg har jo i løpet av de årene jeg har jobbet i forebyggende avsnitt sett at ofte kommer vi for sent inn. Og vi ser at kanskje er det vært et samfunnsøkonomisk gevinst om vi kunne komme inn tidligere og gjort enklere handlinger rundt det. Og det er jo på en måte det i forhold til å gå inn i barnehagen er noe jeg har tenkt på før. Og når jeg da blir presentert et opplegg som sier på en måte at enkle ting kan gjøre store og varige endringer, er kjempeviktig. Så du tror på det, at ja, det man kan gjøre enkle ting? Ja. En liten ting som kan både, man kan få opp en problemstilling i en barnehave, og man kan gjøre noen enkle tiltak i forhold til det, og kan skape endringer, det tror jeg er veldig viktig. Og jeg tror at det er viktig at de ansatte i barnehaven bryr seg, og tør å bry seg. Så enkelt som det. Så enkelt. Men de er jo ikke spesialister da. Tenker sånn i forhold til alvorlige ting. De er jo ikke psykologer eller politi. Kan de gjøre noen ting? Ja, jeg ser jo bare sånn som en politimann da, eller kvinner, ofte kommer opp i masse samtaler hvor de på en måte får avdekket eller hørt om masse ting som de har opplevd fra de er barn. Mange ungdommer vi jobber med opplever ting, og det er kanskje en grunn til at de har blitt som de har blitt. Og da må vi hanske, selv om vi ikke har noe profesjon innen psykologi eller hva som helst, så er det på en måte viktig at vi løser det enkelt, og jeg tror at det hjelpeapparatet er der, og jeg tror at barnehaven, om de trenger hjelp, så vil de få den hjelpen de trenger, men jeg tror at det meste kan de mestre selv. Hva tenker du på deg, Wenche? Du har jo vært på meglekurs. Har du gjort deg noen tanker om de erfaringene du har med ungdommer som er i alvorlige konflikter i forhold til det med å begynne veldig tidlig å lære om dette her? Det som jeg tenker, eller det som jeg har vært erfart når jeg har vært med på meglinger og sett disse ungdommene i møte med hverandre, altså den som har gjort noe galt treffer den som er offer eller som har blitt utsatt for noe straffbart, for eksempel. Det som har begeistret meg i forhold til konfliktråd er jo noe dette her, som skjer i det møtet mellom de. Jeg tror det er veldig forebyggende, det som skjer i det møtet der. Når det går opp for den som har blitt utsatt for noe, nei, jeg mener den som har gjort noe, hva det har gjort med den med offeret. Så jeg synes det er superspennende å få det ned på et barnehagenivå. For jeg tror det skjer like mye mellom de, selv om de er 6 år. Hvis de kan høre hva den som ble slått kjente når han ble slått, eller den slemme kan fortelle om kanskje hva som gjorde at han var så lei seg den dagen, eller så slem den dagen. Altså, det å sette ord på de tingene, det tror jeg veldig på, og det tror jeg er veldig forebyggende. Og jeg tror også på det der å øve seg på det å sette ord på disse tingene, øve seg på å høre hva de andre sier, øve seg på å si det mens de andre hører på, det tror jeg kan være kjempebra læring til senere. Jeg skulle spørre deg, Jan Kjetil, igjen om det, for du nevnte dette med å bli sett. For vi tenker når vi jobber i barnehage med dette, at det å bli sett er jo en viktig effekt av sirkler. Men tenker du som politi at det er viktig å bli sett som barn, ikke sant? Altså at dette faktisk kan ha en forebyggende effekt, det at de blir sett, for det høres jo veldig banalt ut, det å bli sett. Når jeg tenker på det med å bli sett, så er det jo det i forhold til det at du føler du er noe. Altså når du er liten, hvis du blir oversett fra du er nærmest liten, fordi de andre barn vil ikke leke med deg, de ønsker ikke å ha noe med deg å gjøre for du er slem, så tenker jeg på en måte at da vil det prege deg jo senere i livet i forhold til empati kanskje og andre ting. Og da ser jeg klart at hvis du på en måte blir involvert og føler at du er inkludert i et fellesskap, sånn som en barnehage, så tror jeg allerede da du vil se at det vil ha mye positiv påvirkning i løpet av livet de senere. At du har på en måte, du har skapt relasjoner kanskje i barnehage, du har gode venner, du får gode venner på grunn av at kanskje det, du har vært slem, men på grunn av at det faktisk blir tatt opp i barnehagen, så gjør det da at den gutten eller jenta som på en måte har en adferd som ikke andre har,
endre adferden og får et kjempelykkelig liv, og at barnehaveansatte ser at akkurat den forskjellen som jeg gjorde den dagen der, det gjorde at den gutten eller den jenta faktisk fikk et liv som var kjempefint. Jeg tenkte på en ting til det der at de lærer, sånn som du snakket om, at de har lært at nå må vi gå i sirkel når det har skjedd noe. Tenk hvis de lærer disse enkle verktøyene når de er små, så tror jo vi at det kan være med å forebygge at de slår ned enn når de blir større. Altså at de, hvis de lærer å håndtere det langt nede her før det eskalerer og ender opp med vold, da. Altså hvis de allerede, når de er små, kan øve seg på de små verktøyene, så kan man jo forebygge masse ved det. Mm. Hans Martin, vær så god. Ja, nei, jeg synes jo dette er noe av det mest spennende jeg har hatt på å belegge. Og jeg håper jo virkelig at dere får til å implementere det til barnehagesektoren, altså at mange barnehager, kanskje alle ønsker dette her, og kanskje kan få det opp på barnetrinnet på skolen. Dette har jeg virkelig tro på. De grepene som tas når barn er små, på barnehage og på barneskole, at de lærer konflikthåndtering, de lærer denne Rema 1000-modellen, og de lærer å gjenopprettende rett, og bruke det på helt sånn dagligdags enkle ting. Det tror jeg vi vil ha en stor gevinst av i forhold til forebygge kriminalitet.